Ja, da vil jeg si hjertelig velkommen til alle dere som har møtt fram for å være med på en minnemarkering på denne dagen. 8. mai. Som til for noen år siden var frigjøringsdagen når vi fikk freden tilbake i landet i 1945. Men for 3-4 år siden så begynte det å bli sendt ut et skriv ifra Forsvarsdepartementet om at denne dagen også skulle omfatte veteranene våre i FN-styrker og internasjonale styrker. Så i dag heter dagen frigjøringsdagen og den nasjonale veterandagen. Dette skrivet som vi får hvert år, tar vi veldig på alvor i Kvinnherad. Vi lager et program i lag med Reserveoffisersforbundet og Veteranforbundet. Kvinnherad kommune. Derfor er vi samlet her. Da skal vi starte med å synge kongesongen. Alle har fått den på et ark. Og det er en tekst og en omsetning av Edvard Hoem på nynorsk, faktisk. Men den blir veldig mye brukt i dag. Det er kongesongen. Gud segne kongen vår, lat han få gode år med vekst og fred. Vær med din sterke hand, vår konge og hans land. Knytt sterke truskapsband som varer ved. Gi kongen kraft og tru, spenn opp ei himmelbru over hans verk. Gjer lett den bør han ber, legg sky kring all hans ferd. Vær med i nåden er, og gjer han sterk. Gud signe kongen vår, skap fred og rettferdsår fra sør til nord. Slik skal din lovnad stå, slik skal din vilje rå, slik skal din kjærleik nå den vide jord. Så skal vi ha en minnetale, en appell og kransenedlegging. Så skal vi særlig invitere og se hjertelig velkommen til oberst og tidligere bataljonssjef Vidar Aabrek. Vidar Aabrek står for kransenedlegging. Lars Børge Sebel, Teddy Kransen. Vær så god. Takk skal du ha. Kjære alle sammen. 8. mai for 69 år siden, da jublet vi. Vi som opplevet maidagene som barn i 1945. Vi kan aldri glemme den følelsen som ble utløst av ordet fred. Borte var for oss frykten og krigens uhygge, som preget det daglige livet, også for oss som var barn den gangen. I dag ser vi oss tilbake, og det er nødvendig. Det er nødvendig for oss som opplevde krigen. Vi trenger en påminnelse om at dagens hverdagslige trivialiteter, det er for ingenting å regne mot det når vi ser det i ly eller i relief av okkupasjonen.
Og det er nødvendig for den generasjon, for dere, som bare har opplevd fredstiden. Dere må minnes på at grunnlaget for det som i dag vi alle betrakter som selvfølgeligheter, det er bygget på nesten 6 års kamp, hjemme og ute. En kamp mot et tyranni som stadig vokste, blottet for respekt for menneskene og med forakt for nasjoner og land. Det var en kamp som kostet 11 000 nordmenn livet. Våre sjøfolk, de var med i krigen allerede fra den første begynnelsen i 1939. Og mange hadde allerede gitt sitt liv da Norge kom med ved det tyske overfallet av oss 9. april 1940. Den gangen var vi ikke i stand til å forsvare vår selvstendighet. Vi hadde nok latt vårt forsvar forfalle gjennom en årrekke. Og da Norge i de siste årene før krigsutbruddet prøvde å rette opp dette her, da var det for sent. Den norske vernepliktige soldaten og matrosen, som plikttro lot seg mobilisere til Norges forsvar, han var ikke gitt store sjansen til å klare oppgaven. De som hadde mest utdannelse, de hadde 84 dagers opplæring. De aller fleste, de hadde mindre. Og akkurat dette her, det må vi ikke glemme når den forsvarsinnsatsen som vi gjorde i 1940 blir bedømt. Men vi skal også huske på om å huske på at norske avdelinger mange steder gjorde en motstand mot tyskerne som det står respekt av. Og vestlendingene, de lå ikke tilbake på det feltet der. Men til slutt måtte vi gi tapt. Og det tok 5 år før norske soldater igjen var synlige på norsk jord. Og da, for 69 år siden i dag, da marsjerte hjemmefronten ned fra fjellene og ut fra skogene. Denne hjemlige motstanden, den hadde tidlig begynt å ta form. Først var den nok prøvende, og den var også amatørmessig mange steder. Men ganske snart, av okkupasjonens hårde virkelighet, utviklet det seg til profesjonelle motstandsorganisasjoner. Mennesker fra alle samfunnslag sto sammen i en felles sak, uavhengig av politiske holdninger. De sto sammen i en kamp på liv og død for at nasjonen Norge skulle overleve. Og aldri hadde nasjonale samhold vært sterkere enn i disse prøvelsenes år. Men noen, flere enn noen, men mindre enn mange, de sviktet. Og hvorfor sviktet de? Årsakene kan være flere. Det kan være ønske om økonomisk vinning kombinert med manglende moral. Det kan være forkvaklete politiske holdninger, troen på den germanske rases overlegenhet, og på at kravet til orden og system telte mer enn demokratiske prinsipper og frihet for den enkelte av oss. Og dette må vi passe på i dag. Også i dag, 69 år etter
at vi kastet av oss dette åket, er det enkelte steder fremdeles grobunn for slike tanker. Derfor er det nødvendig at vi ser oss tilbake og minner oss om hvorfor vi var så hjertelig glade i de maidagene i 1945. Den gangen, da visste vi hvilken seire vi hadde vunnet. Friskt i erindringen sto fengslingen av mer enn 40 000 nordmenn som hadde en annen oppfatning enn styresmaktene. Lett husket vi da også deponeringen av nesten 800 norske jøder, hvor bare 32 overlevde. Og vi husket tortur, og vi husket menneskelig nedverdigelse. Og vi husket henrettelser. 410 nordmenn mistet livet. De ble skutt foran betongene til tyskerne for å ha motarbeidet okkupasjonsmakten eller forsøkt å rømme landet til frihet og fortsatt kamp. Og vi ser oss tilbake i takknemlighet til dem som kjempet for vår frihet. Og vi takker de kvinner og menn som førte oss frem til seieren i 1945. Og vi minnes i ærbødighet de som falt i kampen for fred og friheten. Tysklandsbrigadens veteraner, de fulgte opp seieren fra 1945. Norges internasjonale engasjement i etterkrigstiden har skapt en ny type veteraner. Etterkrigstidens veteraner. Over 100 000 norske kvinner og menn har siden 1947 gjort tjeneste i internasjonale militære fredsoperasjoner. De aller fleste under FN eller NATOs flagg. FN-charteret, det sier i sin optimisme i 1945. Det sier vi, de forenede nasjoners folk, har bestemt at kommende generasjoner skal skånes fra krigens gru, men leve i en verden hvor menneskene er venner. Det sier charteret. Og vi kan se oss rundt i dag. Det er langt. Det er meget langt frem. I kampen mot dette målet har ca. 50 norske kvinner og menn gitt sitt liv. Vi vant vår grunnlov i 1814. Vi vant vår selvstendighet i 1905, og vi gjenvalgte den i 1945. Den beste heder vi kan gi dem som gjennom generasjoner har kjempet litt vondt og falt for vår frihet og fred, og at de har gitt sitt liv i den internasjonale samfunnstjeneste. Dette er å fortsette å arbeide for fred i verden. Et arbeid basert på FNs charter, hvor som nå et charter som Norge selv har vært med på å utforme. Og et charter som er også en del av resultatet gjennom årrekker av kamp som veteranene har gjennomført. Det skylder vi de falnes minne. Og det er i takknemlighet og ærbødighet jeg legger ned denne kransen på minnesmerket.
Da sier vi tusen takk til oberst Vidar Aabrekk for en flott minnetale på denne dagen. Dette er bare starten på et program, en dag i Kvinnherad. Det neste som skjer nå er at klokka 17 skal det være kransenedlegging ved minnesteinen som var reist i Fattestad nett etter freden ved kjøkkenet på Husnes, med navn på de som falt, særlig mange sjøfolk. Senere så ble det klokka 6 foredrag på Kulturhuset av Vidar Aabrekk om veteraner fra 1814 og til i dag. Og senere ble det igjen veteransamling på Peppes Pizza på Husnes, der veteraner kan møtes i et sosialt lag, samvær, og utveksle erfaring og informasjon. Takk for frammøtet her. Takk for skolen som kom. Alt i like kjekken. Ja.